Ja, hva er ditt take på hvorfor skandinaver er så glad å sole seg? Har du gjort noen tanker om det? Jeg tror det noe underbevisst i denne D-vitamin-greia som vi har, altså. At vi har veldig lite sol, og vi har veldig sterke årstider. Så jeg tror... Det er mye med knapphet å gjøre også, da. Så typ, når du har de sommermånedene, så setter du jævlig pris på de sommermånedene. Ja. Det var en blanding av knapphet og... nå er det jo sånn, bare brun er liksom, det er et pluss, det er liksom, det er estetisk fint, men ja, det har jo ikke alltid vært sånn. Noen mener det, ja, men ja, før i tiden var det ikke sånn i England for eksempel og andre steder, hvor du skulle være, og sånn i Sør-Afrika skal du være feit for å vise at du har penger, og være en del av eliten, og i romertiden skulle du være hvit og lys i huden, og også i England i den viktorianske tiden, på 1800-tallet. Tror du man så på, altså, hvis du ser en likbleik jente nå, og en solbrun jente, så tenker du sånn, det solbrune ser litt bedre ut, litt mer attraktiv kanskje. Ja, tenker du det? Er det fordi jeg tenker liksom det, på en måte, hun, ja. Ser, på en måte, hun er mer ute, sunnere, mens den likbleik er mer inne. Ja, men dette er veldig sånn i endring, da. Er det veldig individuelt, eller er det bare meg? Jeg tror det er veldig i endring, ja, fordi altså, på 80-tallet så var det bare tre typer mennesker, det var rocker, nerdere og sosser, og så har det bare blitt som en sånn tre med sånne masse grener, bare blitt så blanding, og så du finner liksom alt mulig, og så finner du ganske mange som merker jeg mer og mer, som sier hvorfor skal vi drive og liksom få kreft og være i solen hele tiden, og liksom, altså jeg skjønner, Norge har jo vært gjennom en klassereise, akkurat sånn som mange andre land, Spania for eksempel, etter Franco, de var jo gjennom en kjempeklassereise, startet i 92 med OL og verdensutstilling, og så går man gjennom en sånne sykluser da, og Norge var litt før Spania, men litt etter mange land, og vi har alltid slitt med dette mindreverdenskomplekset, som veldig mange av våre politikere fortsatt har, hvor de ønsker å ha en del av det store selskapet, se hva vi har av ressurser, vi tilbyr, og bare dere slipper oss inn. Og så bruker vi milliarder av penger på at disse hattebyttene mellom politikere og maktpersoner begynner å gå inn i utlandet også, i større og større konstellasjoner og installasjoner. Jeg tror vi mennesker er ganske enkle, i bunn og grunn. Det er oppmerksomhet, det er bekreftelse, det er action, reaction, det er hormoner og serotonin og dopamin. Vi er ganske enkle, og jeg tror når det kommer til hvor vi er i sånne stadier, på et tidspunkt når vi er veldig enkle som samfunn, da er det enkle markører på hva som viser velstand. Jeg husker jeg hadde noen veninner som lo så veldig, de var på Aker Brygge da, på 90-tallet da mobiltelefonen kom. Så satt de der, og da var Aker Brygge ganske nytt og hippt, ikke sant? Ja. Og så gikk det en kar der, businesskar, med telefonen sin, han hadde fått ny telefon, vet du. Han var kjempesvær selvfølgelig. Og så mens han går forbi dem, så ringer han da. Altså telefonen ringer. Oh, ja. Han later som han prater da, for å vise at han har telefonen til disse damene, og de lo så voldsomt, ikke sant? Men liksom, det er jo 30 år siden nå. Det er helt vanvittig hvor mye som har skjedd siden da. Veldig mange mennesker har behov for å vise at de hører hjemme et sted. Men TikTokingen er jo gått kanskje mye digitalt også. Ja. Og ikke minst nå de siste årene hvor dopamin spiller en mye større rolle, takt for alle disse store selskapene som gjør oss så skjermavhengige at, du må få bekreftelse på digitalt vis, som mange før kanskje fikk på fysisk vis. Så alt det der skaper enorme endringer, og jeg tror... ja, hva er fint, hva er skjønnhet? Det er jo en kjempedebatt på det, på både arkitekturoppgjøret og disse gutta og damene i sivilisasjonen. De snakker jo om tidløs kunst. Ja. Romerne, nei, unnskyld, grekerne hadde jo det der gyllene snitt, ikke sant? Og Leonardo da Vinci tok det videre i renessansen. Hva er det riktige forholdet? Forskere har jo peket på at øynebryn hos kvinner trekker seg inn, eller sånn at ansiktet blir mer symmetrisk når det er eggløsning. Og en del andre markører da, som bør fortelle en oppmerksom mann at nå er det viktig, for nå skjer det. Følg med her. Ja, hvis ikke så går toget. Men ja, dette er en voldsom digresjon vi startet med, for det er tidlig om morgenen, eller? Jeg tenkte jo på det, bare sånn, det der må som være helt, når aristokraten driver og malte seg helt hvit i ansiktet, så var det jo, jeg tror ikke det var sånn estetisk grep, det var kanskje også liksom skille seg fra
Jo, jo. Fra den gemene hop da, at ja, det ikke nødvendigvis at det vakkert, men jeg tror, jeg mistenker at det noe tidligst over det, I hvert fall hvite skandinavere som liker å bli brune på sommeren, at det liksom, at det en liten X-faktor på det da. Ja, men det jo en arv fra 80-tallet. Jeg husker da mora mi kom til meg og sa liksom som, unnskyld, halvt sunnmørsdialekt da, fordi hun var sunnmøring, og de flyttet til Bærum da jeg var liten, så det har vi jo felles. Mm. Derfor så har vi vel litt brun hud begge to. Ja. Men vi liker oss i sola. Ja. Men jeg husker mora mi sa til meg, du, nå har vi råd til å dra til sydentur. Mm. Sammen liksom hele Norge da. Og så dro vi til Gran Canaria på sydentur, skulle på shopping. Og, men det var en klassereise. Ja. Det var det. Dette jo oljen, og vi har vært med på, vi har liksom vært dyttet ned, og det snakker vi om i den siste episoden i 12 000 år med norsk historie. Når vi snakker om denne danske aristokratiet, og hvordan det en debatt, det noen som mener at nei, vi var likeverdige land under kongedømmet Danmark. Og i Danmark så det jo presentert sånn også. Mens det var jo rett ren skjær uttapping av ressurser for å finansiere kriger og hva det skal være, og i uradelen vår, den ble forsvant enten ned i bondestanden, eller så var det ned som gifta seg inn med den danske adelen, og selv maktutredningen som var nå for ikke så mange år siden, viste til at gamle penger forblir gamle penger i Norge. Det snakket vi om i den forrige serien, 12 000 år. Ja. Med norsk historie. Ja, så vi kan bare la den digresjonen fortsette der, da, for det det mye man kan si om. Ja. Men jeg har et problem nå, for vi på episode 3 av 4, yes. Og vi midt i vikingtida. Mm-hmm. Og jeg husker da vi i går var jeg her og de to første episodene, ikke sant? Og da startet jeg med å si at jeg synes det fint at historikere kan gjøre historien relevant, men også oversiktlig ved å se liksom stort og hvitt. Ikke bare i tid, men i rom også. Og det det jeg har begynt på her nå. Og så at man kan presentere liksom, ja, noen mener sånn, og noen mener sånn. Så kan du som lytter eller ser liksom navigere. Hva tenker jeg om det? Mm-hmm. At vi tilber det i stedet for å dra folk i en eller annen bestemt retning. Så ofte så blir det basert på ideologi eller moralisering eller politikk. Og det bare tull. Så du stopper underveis her sånn innimellom og sier sånn, dette her det litt uvisst hva som har skjedd, eller her vet vi ikke helt. Noen kilder sier dette, noen sier dette. Ja, men nå har jeg egentlig begynt på da, å presentere historien veldig sånn overordnet. Fordi jeg personlig føler at det veldig viktig akkurat nå. Nå vi på starten av 900-tallet, og det skjer ekstremt store ting i Europa. Altså på den ene siden kan man si at virkelig største forandringen i Europa, vi har hatt noen sånne store skifter i Europa, og det ene var for 4500 år siden, da disse krigerne kom inn i Europa og endret alt, også genetisk, men klassesamfunnet, patriarkatet, de var på toppen og andre var under, det har bevart til i dag konkurransesamfunnet og krigersamfunnet, og klansamfunnet for ganske mange, for det flere steder hvor de har fortsatt blodhevn, ikke sant, som på Balkan. Jeg tenker om det som det kriget, altså europeisk kontinent, har vi jo kriget siden vi... Ja, hvor lenge? Hva tror du? Har vi ikke kriget til alle tider? Har altså, vi det? Hvis vi hadde hunter-gatherer, så kanskje, da var det kanskje ikke tid til å krige, da var det bare tid for å overleve. Men... Nei, det vi vet at da de to folkene kom inn fra hver sin side til Norge, da det lå is over store deler av Sverige og Finland og Østersjøen, så kommer da et folk nordfra ned som mer avanserte på teknologi. De høyere, de har annen hudfarge, og de andre har annen øynefarge, for det blå i det. Og så møtes de da, og det vi ser at de blander seg. Så det var, men altså, de var få folk, og de var veldig mobile, og de måtte samarbeide, for det var så ekstremt vanskelig å overleve der, som gruppe, ikke sant? Men det noe helt annet når disse krigerne kommer, for de erobrer. Og det litt det som sånn interessant, da, disse store skiftene i historien. For det neste store skiftet, det egentlig med Karl den Store, når han kroner seg selv til tysk-romersk keiser i år 800. Da i praksis kampen mellom Nord- og Sør-Europa over. Fordi arvingene etter disse krigerne, indoeuropeerne, de kommer inn i hele Europa, og etterkommerne deres blir jo de gamle grekerne, og romerike, og kelterne. Men oppe i Nord-Europa så det ikke helt sånn. For der har vi disse som kommer ned, som vi kaller for de germanske folkestammen, men de har jo da en litt annen komposisjon genetisk også da, men de har fått med seg noe fra disse krigerne, nei
jegerne og sankerne. En samarbeid og delingskultur, mindre hierarki, som vi ser mange av disse germanske eller skandinaviske folkegruppene hadde. Men det variasjoner internt også, og noen blir kristne før de andre, sånn som frankerne. Og de har variasjoner, men i bunn og grunn så er det det som blir kalt en germansk lovkode. Vi ser det i Spania med goterne og sveberne som kom ned dit, at de hadde Aurichs lovkode, og den gjaldt for sine egne, mens de romerske lovene fortsatte å gjelde for resten av befolkningen. Aurichs lovkode, hva var det for noe? Ja, Aurich, han het Erik. Ja. Og det var kong Erik, og det var hans lovkode. Mm. Og vi kan studere disse lovkodene, de er ganske interessante, for de ligner jo på Gulatingsloven og alt. Og prinsippet er at alle husstander da, skal ha en stemme. Ja, er det sånn et øye for et øye type ting også, eller er det sånn, og jurer og... Ja, det er veldig... Dette tror jeg er en del av den samarbeidskulturen også, en del av den blenden. Men det er klart, de hadde jo lover og regler, de måtte jo ha det, disse steppekrigerne. Og så blandet det seg på et vis i Skandinavia, med det samarbeids- og delingskulturen gjennom 8000 år før liksom, noen nye kom. Mm. Men det som er spesielt er at altså, vi har forskjellige skifter og i europeisk historie, og jeg drar jo da fra 4500 år tilbake til 800 år, men da har vi hatt en periode på nærmere 1000 år, fra det, jeg nevnte det i forrige episode, eller første var det vel, om disse Kimbri og Teutoni, som var de første som kom ut som grupper fra Skandinavia og begynte å slåss mot romere, og tappte så det sang og ble gladiatorer, de som overlevde. Men... da starter en sånn enorm kamp på det europeiske kontinentet, for Europa er ikke så stort geografisk. Og disse romerike presser seg oppover, kommer inn i England, ikke sant? For kelterne greier å ta. Men de kommer ikke opp til Danmark, de kommer ikke opp til Nordtyskland, og sliter veldig der. Og de hadde et helt fantastisk, utrolig tap, hvor 3 legioner forsvant i år 9, for et stammeforbund, da, hvor de samarbeider om å ta disse her, og lurer dem på taktikk og strategi. Kjempesmarte må det ha vært. Og det er jo, Netflix har jo en tv-serie om akkurat det faktisk kom i fjor. Ja. Barbaren heter den. Ja, ja. På tysk lagd. Det er ikke så gæren faktisk. Det er mye man kan si om det da, men det er ikke så gæren. Men poenget mitt er at da har vi århundrer hvor sakte men sikkert så siger flere og flere fra Nord-Europa ned og blir leiesoldater, og til og med en blir keiser, og det blir viktige, viktige maktfaktorer som krigere og krigeforbund, og inkorporert i Romerike, eller i Byzans, altså Østromerike, og så kommer det ned og erobrer og overtar, og til slutt så går Romerike til falle i år 476, og vi får en Odo Akker, heter da den første italienske kongen, som tar over etterpå, og så kommer Teodorik den store østgotiske kongen. Men det er på 500-tallet. Og så kommer disse krisene. Og de krisene hadde vi for 3000 år siden, og 1500 år siden. Nå er det kanskje på tide med en ny en. Ja, kommer det nå. Men poenget er at det fortsetter etterpå også, etter krisen. Så kommer det nedover og nedover, vikingen kommer nedover, og frankerne blir så sterke at de kroner seg til tysk-romerske keisere. Men frankerne, det blir jo delt opp, som vi skal se nå, så har du jo Øst-Frankia og Vest-Frankia, og det i midten var det som på en måte ble Italia, men det er litt for lett enkelt sagt, men det var 3 sønnesønner til Karl den Store, snakket vi om i forrige episode. Men det som var Øst-Frankia, helt øst da, i dette frankiske riket, ble jo til Tyskland. Og der har vi noen som virkelig sto på utover 900-tallet, som vi kommer til nå. Så, for ordens skyld, hva skal vi gå gjennom i episoden her? Det er år 911 til 1016. Ja. Og det er fordi Knut den Mektige, jeg sa Knut den Store, men han var jo stor, men Knut den Mektige, som han da blir kalt, tar over og virkelig gjør ambisjonene store. Hva heter det? England. Men poenget mitt er bare at vi ser at det er noe som kulminerer med Karl den Store. Da er feiden en gang for alle avgjort, og det bare fortsetter etter det. Men da er det så store maktkonstellasjoner, og når kristendommen kommer inn, spesielt i institusjonene mer og mer på 1000-tallet, så det tar helt av. Poenget er at du får bare mer og mer makt, som blir samlet på færre og færre hender. Og så kommer feudalismen som setter dette her i system, nesten sånn matematisk system. Nå skal vi se på Sicilia med normannerne som kom ned dit. De blir rikere enn kongen av England på ekstremt kort tid. Det er en helt fantastisk historie. Det kommer vi til i neste nummer 4. Men det som jeg skal si da, er at med bøndene,
så endret Europa seg. Altså dette rett før 4500 år siden da krigerne kom, så var jo bøndene hadde en ekspansjon inn i Europa. Det viste disse som var jegere på kontinentet og sankere hvordan de kunne bo fast. Og det som skjer da, i den, dette blir kalt for den neolittiske tiden, hvor jordbruk blir mer og mer utbredt. Men med jordbruk så kommer jo sykdommer. Og det kommer mat selvfølgelig som blir lagret, og det kommer buskap, du følger ikke etter, du ikke mobil, folk endrer seg, også genetisk selvfølgelig, men det blir eiendeler. Eiendeler, mat og makt begynner å konsentreres. Først små steder, men du får veldig store byer med en gang, for 5000 år siden cirka. Og så kommer disse krigerne og finner at dette kan vi utnytte. De lager en sånn pyramide, sånn klassesamfunn, for de på toppen. Mm. Og bøndene lager maten. Akkurat som spartanerne gjorde med heluttene. Ja, helottene kalles de. Hvor helottene var slaver, så å si, og skulle lage maten for dem. Mens de var bare krigere, fra den minste alder. Og så var det noen prester som hadde makt, og det dette presteskapet som liksom kommer og får mer og mer makt, når dette geniale med kristendommen kommer. Og det det som vi ser nå er vi på 9-11, ikke sant? Det skjer noe enormt fra 9-11 av. En ny periode som kulminerer da over 100 år senere med det som blir kalt for investiturstriden, hvor paven og kirken prøver virkelig å si det. Slapp av, vi er over dere, konger. Alle kongene er vi over, for vi er nærmest til Gud, liksom, sier paven, ikke sant? Og så sier, hæ, det går jo ikke, vi har jo makt. Hva er makt egentlig da? Ja. Sier de, ikke sant? Og denne historien om vikingtiden, jeg synes det litt feil med veldig mye av det som kommer ut, sånn som den nye dokumentarserien på National Geographic, som også på Disney, eller Vikings tv-serien. Mm. Det så fokus på England. Og det blir helt feil. Så når vi skal ta en gjennomgang nå, så skal vi starte med Frankrike, vi. For det mye mer riktig når det gjelder vikingtiden. Er det at de velger da fokus i England, eller at de bare, at, skal vi si, de viktigste historiske hendelsene det skjedde i England, er det som de prøver å få frem? Jeg har fått en ny venn. Ja vel? Ja, en veldig hyggelig og inspirerende kar, for jeg har noen venner borte i Hollywood. Jeg har mange venner over hele USA, jeg har bodd i USA. Ja. Men akkurat i Hollywood så er det en del norsk-amerikanere, og det litt morsomt å være norsk-amerikaner. Dette ikke en digresjon, dette svar på spørsmålet. Ok. Men det ikke noe velferdssystem som tar deg imot hvis du ikke får til det du skal gjøre, så du brekker ryggen og du dør hvis du ikke får til det du skal gjøre. Så det ganske bra driv på disse nordmennene som velger å flytte og ikke returnere, men som blir, og blir norsk-amerikanere. Så jeg ble introdusert for en ny venn som er filmprodusent, har vært i mange år. Han sier at, vet du hva? Vi ser der borte hvorfor det kommer så mye dritt ut av Hollywood om dagen de siste årene. Mhm. Og det har noe med hasj og marihuana å gjøre, faktisk, fordi de har sluppet helt løs, og alle er bare steine. Det ikke noe kvalitet på noe som kommer ut. Hvert eneste studio kommer inn, enten det musikk eller film, hva det så ligger det sånn damp i taket, for alle bare, og det blir jo ikke bra kvalitet av det. Du blir bare nerder, eller runker opp din egen drit. Det var litt av setning. Runker opp din egen drit. Men det er jo like mye, altså det er jo mange som skylder på liksom, på en måte, vokifiseringen av Hollywood og den type ting. Altså, men ja, ja, men det ene drar det andre da. Ja. Ikke sant? Og nå lever vi en tid hvor før var, og vi er fortsatt inne på svar på spørsmålet, før var vi inne på en sånn, hvis vi synes det var for ille med samfunnet, det som du og jeg vokste opp med på 90-tallet, 80-tallet og sånn, så kunne vi dra inn i filmverdenen, eller på tv-serier, og så kunne vi drømme oss bort. Mhm. For der var det ingen som dømte eller noe, ikke sant? Det var bare en spennende verden som bare tok deg langt, langt vekk. Og da kunne liksom det bare fortsette, og du kunne liksom, bøker og alt. Alt har jo vært sånn. Mm. Nå er det absolutt alt som kommer, så å si, fullt av noen moraliserende greiene. Dette her har vi også snakket om, for det har vært 20 år. Så er vi inne i en sånn fase, og dette skal gi seg ganske snart. Og hvis det ikke gir seg, hvis man trekker strikken litt for langt, så kommer en backlash som er ganske tøff. Og det er det mange som snakker om akkurat nå, da.
Men det er jo så fortsatt at filmen jo fortsatt fri. Det er interessant. Erne, ja, men altså, har du sett Game of Thrones nye greiene? Har du sett, jeg har sett de to første episodene. Åh, det er så kjedelig. Det skjer jo ingenting. Ja, nei, jeg synes det var ikke så verst. Da. Jeg frykter verre, men... Jeg er jo en av de som virkelig har levd meg inn i Tolkiens verden, Silmarillion og alt der, som, det er personlig for meg. Ja, men snakker du om Tolkien, eller Game of Thrones-greiene? Jeg snakker House of Dragons, det er jo en ny Game of Thrones-serie, og så er det en ny Tolkien-serie. Ja, jeg snakker om begge to, men nå sa jeg Game of Thrones, og jeg mente ikke House of Dragons, men jeg mente den nye Lord of the Rings. Ja, den har jeg ikke sett enda. Nei, den har jeg sett. Ja. Og jeg har et, i likhet med Asle Tøye, han skrev om dette her i Morgenbladet eller sånn, nettopp, men han fokuserer veldig på woke. Jeg fokuserer mer på det moraliserende, og ideologien at det vil vi skal tenke sånn som dem. Mm. Og det blir så... Folk har ikke lyst til det å bli fortalt hvordan de skal tenke, og spesielt ikke i den verden som egentlig skal være fri, den der imaginære... det blir sånn South Park lagde en sånn tre-episoders greie en gang, hvor de... altså det var tre episoder som hang sammen, som heter Imagination Land, og de bare går rundt og bare, «They stole our imagination!» Du kan ikke lage den i dag. Det hadde blitt saksøkt og drept og bomba. Men det var en fantastisk serie, for det var bare, vi får ikke lov til å tenke fritt. Ja. Og vi kan ikke tenke fritt i en fantasi heller, så plutselig så blir det så mange stemmer og tanker som styrer, og du blir så forvirret, at det blir som han der stakkars lille gutten Butters, som bare, are you confused? Yeah, I'm a little bit confused. Og så begynner han, ja da, pray the gay away, og så rett ut på sånn der anti-gay-skole. Det er så mye som, det her kunne du spøke om for 10-12 år siden, men nå er det ganske intenst. Ja, det er det. Men jeg tror dette her kommer til å snu på et tidspunkt, og hvis det ikke snur, så vinner Ron DeSantis og Trump valget om to år, og da blir det som det blir. Men, det er litt sånn som, jeg tror det er, hvis du prøver å styre kultur, litt sånn som du prøver å styre vikingen, ja, så tror jeg at du kommer bare til å få en hardere motreaksjon, og jeg tror... Ja. Det har vi sett gjennom film og musikk gjennom 50-70 år nå. At jeg tror på et eller annet tidspunkt så kommer det til å komme et band eller en artist som kommer til å toppe alt vi har sett nå, på en måte av entertainment, politikk, statements, lyd. Vi kommer til å være helt totalt uforberedt. Ja. Du kommer til å ta de unge med storm. Du kommer til å komme filmer som kommer til å sjokkere oss i forhold til det nivået vi får nå. Og de her tingene, det tror jeg kommer da. Ja, det er klart. Marilyn Manson var sånn helt til starten. Han skulle bare sjokkere. Og Rammstein var jo også sånn i starten på 90-tallet. Men ikke sant? Når du har et samfunn, så blir det mer og mer moraliserende, og flere skal gå i takt, og vi har vært gjennom en sånn koronatid som bare har tatt helt av, hvor byråkrater styrer ned til det minste tall hva vi kan si til og med. Og så går det ikke mer enn var det 2 uker eller noe sånt, nå har vi kontroll på koronaen, og så blir det krig. Mm. Og så plutselig har du hele Maslows behovshierarki, de tre nederste nivåene, er vi trua på pris og matvarer og strøm og alt. Altså, det går på trygghet, ikke sant? Ja, ja, ja. Og man skulle nesten tro at, som min historikerkollega Harari har snakket om, at noen har planlagt det her. Og det finnes jo faktisk ganske mye som gir mat til disse konspirasjonsteoriene, og den digresjonen trenger vi ikke å ta. Men poenget er bare at dette her har skjedd før i historien, og det vi alltid ser at når det er mye moralisering, og det var det jo med det kristendommen når den kom også, liksom, lokk på alt. Mm. Det kommer en motreaksjon, som du sier, og den kan bli skikkelig, hvis du strekker den for langt, så blir den skikkelig hard. Den motreaksjonen tror jeg må komme fra 10-åringer og 20-åringer. Men jeg mistenker at når forskjellen fra før, at når det virkelig har liksom sparket nedenfra fra de unge som vil ha noe nytt og vil ha endringer, så er de nå allerede bedøvd fra å kunne gjøre de endringer, for de har det så godt. De er så indulla i det digitale, og at vi har på en måte, de kommer ikke til å orke. Og det er på en måte den der litt den der dopamin-sirkelen som de unge er i, som på en måte, det er den eneste tingen som kan stå i veien til at hvis den filmen eller det bandet kommer, så er det sånn, Vet du hva, det er så genialt. Og jeg vet det er ganske mange smarte mennesker rundt om i verden. Jeg har møtt mange av disse pluss 140 IQ-folka, og det som er litt sånn skummelt med dem, er ikke Jon Hustad som har 105-er-greia? Jo. Den er kul. De som har 105 i IQ, tror de er litt smartere enn alle andre, og de er kanskje det, for snitt IQ-en i et samfunn er 100, ikke sant, normalt. Og 105-erne tror det er 125 i IQ, og oppfører seg som de har det. Og de skader veldig mye, de gjør veldig mye skade. 105-erne, de må bare skjønne at de ikke er så himla smart som de tror de er.
Men 140 IQ-ene, disse som Mensa-medlemmer og sånt, det nesten som maktkorrumperer, altså at du blir korrupt av for mye makt på få hender, gjør at det går til hodet på deg uansett. Og det ikke misantropisk å si, for det jo å tro at alle mennesker født onde i utgangspunktet, og de må oppdras, eller vi greier ikke, vi blir som fluenes herre på en øy. Men jeg tror disse som litt for smarte, blir dessverre litt for selvgode, litt for arrogante, og det litt for lett å se ned på andre, at sånn som mange politikere som får litt makt i huet, og får mye makt på få hender, tenker at det så mange dumme sauer overalt, så vi må bare ta ansvar og gjøre på vegne av dem. Og vet du, det blir som oftest alltid gærent. Og det skal vi se nå i historien. Ja, hvis jeg skal dra det tilbake. Det er akkurat det som interessant. Da. Fordi når du har for rask klassereise, når du går fra å være viking til leiesoldat til konge, går det gærent på tidspunktet. Hva kommer etterpå? Og det ser vi jo på Karl den Store. Han ble så ekstremt stor, og var så flink. Og vi ser det på Alfred den Store også. Han var så ekstremt stor og flink, altså i England. Når er de får det kallenavnet den store, egentlig? Nei, det er jo ettertid, da. Etterpå får de det. Ja, det er det. Kanskje en av vi blir de store på tidspunkt. Er det samtidig? Jeg tar den der, den store. Den tar jeg. Den min, jeg kan. Den grusomme, det er ikke meg. Det er morsomt, da. Nei, men hva kommer etterpå, ikke sant? Hvilke barn skal komme ut av skyggen til far sin, og hvordan skal det gå? Det er her jeg kommer inn på at jeg synes mennesker litt enkle. Normannerne, altså disse vikingene, de var jo på en måte vikingesokker på seg selv som normannere på 900-tallet. Men når Rollo får Normandie, for vi skal starte med Frankrike, England tar vi til slutt. Vi skal være og for all del, nå snakker jeg stort og vidt i tid og rom, og alle de som veldig flinke på historie, og til og med profesjonelle eller akademikere eller sånt, som ser på, som kan det her, eller hører på. Ja, jeg hopper over masse detaljer. Det masse jeg sikkert ikke kommer til å få med meg, men jeg synes det viktigere å ha dette overblikket, spesielt nå, for med all den nye forskningen, all den sånn DNA-teknologien, alt det tverrfaglige som kommer nå, så må vi forstå ting i et mye større perspektiv, og vi kan ikke henge oss opp i detaljer. Men det noen detaljer som viktige, og jeg kommer helt sikkert til å glemme det, men sånn det bare. For nå prøver jeg, og det forskjellige nivåer da. Unnskyld. Og disse vikingene som etter hvert slo seg ned på det som ble altså Rouen, eller Rouen, denne elven ned til Paris ved Seinen. Der, som jeg nevnte i siste episode, så hadde jo disse frankiske kongene sleit jo veldig med dette her i Vest-Frankia. Men også Øst-Frankia og midten Frisland og sånn. Det var i angrep hele tiden. Og det var veldig vanskelig å ta vikingene, for de hadde jo disse båtene som kom opp elver. De var flinke til ro. Han der rederen, Fred Olsen, han fortalte meg en gang. Han drev og sponset meg på noen greier til forskning vi gjorde på Påskøya. Og et par andre steder. Men han sa at han hadde vært da han var ung, så han hadde vært på Nilen. Så han lærte en sånn teknikk som visst nok alle kunne før i tida. At når du seiler med strømmen, så seiler du midt i elven, ikke sant? På Nilen. Hvis du skal seile mot strømmen, så kan du seile langs elvebredden, fordi akkurat som lydbølger og alt egentlig, går jo i bølger. Alt er sirkulært, egentlig, ikke sant? Hvis du seiler langs elvebredden, så kan du seile mot, eller ro da, for den saks skyld, mot strømmen, på sånn veldig spesiell teknikk. Og Fred Olsen var jo helt overbevist om at, han lever jo, at vikingene brukte dette på elvene. De seilte så mye opp og ned elver, og de var veldig flinke på tidevann og sånne ting, selvfølgelig. Ja. Og det at de kunne bare time ting, sant? Du bare kommer inn der, angriper, men om 6 timer, da må vi være på vei ut igjen, altså, for vi kan ikke bli fanget. Nei. Og tidevannet snur. Det er masse sånt. De var så flinke på det der. Og de kommer inn og ut, ikke sant? Men på 900-tallet, så er det da en som på nytt får et område fra en konge, som er frankerkonge, og så er det Rollo. Og vi kaller han Gangerolf, og det er en stor debatt. Den har vært i 140 år mellom akademikere og professorer i Danmark og Norge, og en del andre, om Gangerolf, sønn av Ragnvald Mørejarl, som ble fordrevet av Harald Hårfagre, er den samme som Rollo. For i Danmark er det også en Rollo, men det kan ikke ha vært han.
Hva betyr Rollo, vet vi det? Rolf. At det er ikke noe sånt... Nei, Rolf, Rolfer. Ja. Og så kommer du ned dit, og så blir det... Kommer kiske til... Rollo. Jeg tror det var sånn... Det er akkurat precis gjengivelse av første gang Rollo kom ned. Det der har skjedd en gang. Det vi vet om Rollo, vi har noen kilder ganske tidlig. Vi har en mynt i 926, tror jeg, hvor det står Dukes. Og det er litt spesielt, for hertug ble først sønnesønnen hans, Rikard den første. Han levde veldig lenge. Og han var den første hertugen, men det står faktisk Dukes på en mynt til sønnen til Rollo, da, William. Wilhelm Langsverd, var det vel han het. Og da begynte sverdene å bli lengre, forresten også. Da. Det skjer en overgang på våpen også på den tiden her, da, for da begynte disse vikingsverdene å bli sånn, nå skal vi inn i middelalderen. Nå blir det større sverd og bedre rustninger og sånn etter hvert på 1000-tallet. Mm. Det som er spesielt med Rollo er at vi vet at han hadde en kone som var kristen, og en sønn som var født på de britiske øyene. Og det er derfor jeg tror at han Håstein, som jeg snakket om, denne voldsomme vikingen, som var veldig mye nede ved Loire, denne andre elven på sørsiden av Bretagne, som går mot Paris, mm. og allierte seg mye med kelterne som var i Bretagne, og slåss mot frankerne derfra. Men så da han fikk for mye motstand, og da Bretagne sier, nå må dere slutte, da stakk han bare opp til England. Og så skjedde det jo ekstremt mye interessant der. Jeg har en mistanke om at Rollo var med der, altså. Det er logisk, og de hadde med seg koner, og de fikk barn, og at han tok seg en kone, eller en kristen kone i England, det er jo interessant i seg selv. Mm. Og dette, Rollo levde jo til 920-tallet en gang, kanskje over 930-tallet, vi vet ikke, men i 911 fikk han jo dette her. Men da er det en ny tid. Fordi denne familien til Rollo, som ble etter hvert Wilhelm Erobreren, de manifesterer makten på en helt eksemplarisk måte, som var noe nytt. Og det samme skjer ved Wilhelm Erobreren, over 1000 år senere, når han tar England. Gjennom Doomsday-bok så vet vi veldig mye om hvordan han ordnet skattesystem, og det er noe med dette med administrasjon og byråkrati. Men det de skjønte først, før de ble normannere, for det begynte de først å kalle seg 100 år senere, i 1018, så vet vi i Bayeux, der har de undervist i norsk eller skandinavisk språk i over 1000 år. Og i 1018 så sendte adelsmennene rundt om i Normandie, som da alle var norrøne opphav på mannssida, men de giftet seg jo inn i lokale eliter og aristokrati. Men da sendte de sønnene sine til Bayeux for å lære seg skandinavisk i 1018. Og dette ser vi mange steder hvor disse vikingene etablerte seg. De har norrøne navn i starten, sånn som rusvikingene, ikke sant, med Ingvar, og som ble til Igor. Og etter cirka 100 år, så er det bare lokalt språk, det er bare lokale navn, egennavnene endrer seg, og religion, men i Normandie så var det fortsatt viktig å ha handelsforbindelser åpenbart til Skandinavia, og det var viktig å kunne skandinavisk språk, men dette måtte man gjøre i Normandie. I England var fortsatt gammel engelsk. Det er en debatt der også, da, blant lingvister. Mm. Og jeg er fristet til å støtte de som mener at gammel engelsk var et norrønt språk, så å si. For det er så mye likt. Hus var jo hus, og båt var båt, og ja, alt det der. Helt fram til svartedauden, faktisk. Men det er klart, når normannerne kom inn i England, så snakket aristokratiet fransk i 300-400 år. Og derfor er det veldig mange engelske ord som er frankifisert på en måte, da. Okay. Ikke sant? Sånn som color, med OU også i England, og O i, altså color, ikke sant? Det er så mye sånn, som er interessant, og det er disse normannerne faktisk. Sin skyld at det er vikingene sin skyld, at engelsk er for det første blitt et verdensspråk på sett og vis, men også at det endret seg så mye fra det på en måte språkroten som de germanske språkene representerer. Det som er spesielt med normannerne er på 900-tallet, så skjønner de, altså de har rana ødelagt kirker og klostre. Og så skjønner de plutselig at dette er jo money machines. Mm. Det var skikkelig money machines. Så når vi først kommer av makten, så bare, wow, vi må jo bare bygge kirker, og vi må bygge klostre. Ja. Så det snur helt om. Og her, dette kjennetegnet er litt vikingen overalt. Man kan kalle dem opportunister, kanskje. Hva er en viking? Det skal vi snakke om i siste episode. Men først og fremst så var de jo ekstremt dyktige på handel.
Og det grunnen til at veldig mange overlevde av disse vikingene I Dublin. Utover 900-tallet så møtte de veldig motstand, og 1000-tallet også. Men de var så flinke entreprenører, og de var så flinke med handel og samarbeid, at det var en verdi der hvor de kom. Og det ser vi her nå. For I tre perioder på ganske kort tid, så blir Normandie utvidet til det det I dag. Mm. Og ofte så har man snakket om at danene kom... Og her, daner var både nordmenn, og sikkert svensker og dansker. Men de danske vikingene kom ned østfra, for det naturlig geografisk, fra Danmark, og etablerte seg på østsiden av Normandie. Mens Cotentin og den der halvøya som peker opp mot det iske sjøen, så å si, der har vi visst nok mange nordmenn bosatte seg. Og jeg har snakket med mange lingvister og historikere nede I Normandie som mener at det holder vann. Mm. Nå skal vi gå gjennom hele vikingområdet. Ja. Så jeg starter med Frankrike, men for nå har vi en periode hvor det masse ekspansjon ut av Skandinavia, både på 800-tallet og på 900-tallet. Og alt blir profesjonalisert, og det variasjoner overalt. Men jeg tenkte vi kunne starte med et kart. Ja. For å dra det litt sammen og holde de store linjene. Mm. For dette her litt morsomt. Har du det kartet? Der, ja. Se på det kartet her. Dette fra Hadrian, keiser Hadrian, I år 125. Så dette blir jo da 900 år siden, cirka. Og det vi ser her Romerrikets grense. 1900 år siden. Unnskyld, 1900. Ja. Og dette her Romerrikets grenser opp mot de såkalte germanske folkestammene. Og grunnen til at jeg har lyst til å vise det her, jeg skal ikke gå I detalj, men her har du mange av disse navnene på folkegrupper. De bevart 1000 år senere. For de som hører på, kan vi komme med noen eksempler her. Og vi ser nå på et Europakart som ser liksom ut som dagens kart, bare med noe helt andre selvfølgelig. Stedsnavn, ruter, ja. Og som sagt fra år 125 etter Kristus. Ja. Alt nordvest, i Danmark så har vi jo Angli og Saksere, helt sør I Danmark, ja. og Teutonere står der også, men Angler og Saksere og Jyder, de endte jo opp I England like etter dette her. Så de migrerte der. Og så har vi Rugi, som koblet til Rogaland. De dro ned og blandet seg en del også, for etter hvert så måtte de blande seg, de var pragmatiske. Sånn som at han, Odoaker, som var den første kongen av Italia, han var blant annet Rugi og Heruli. Og Heruli det mange som mener de var på Balkan etter hvert, som de hadde veldig nært forhold til Skandinavia over vannet, som Norge og Sverige. Og mange av runeinnskriftene, som starter med Ek, Erilaren, de mener at det en betegnelse på heruler, og det er noe magisk over det, men det også det som ble øl og jarl, men jeg skal ikke gå inn på det, jeg ikke lingvist heller. Mm. Men det vi ser her at alt som nordvest, sør for Danmark og sør for Sakserne, alt som nordvest det som ble frankerne. Ikke sant? Chausi, og Chatoni og Cheruski, og alt det der ble frankere, fordi de dro vestover etter hvert, og de tappte for romerne I starten, og romerne flyttet dem inn for å ha som buffersone, akkurat sånn som frankerne senere gjorde med vikingene. Men friserne, som helt øverst der, de forble langs kysten, og de var nok handelsfolk, og greide å beholde helt frem til dag, altså, en etnisk tilhørighet og identitet som frisere, og språk til og med. Det ganske spesielt. Og så har vi Sveby der, og de ble kjempesvære, og markomanerne, de ble til bavarere, altså Bavaria I Sør-Tyskland, men de var jo også sveber en lang periode, før de tok tilbake navnet sitt, og så det burgundere der, som nå vi nærme goterne, så nå beveger vi oss østover, gjennom Polen egentlig, og det har med Vistula, og den ser vi på kartet her, Vistula-elven, som går ned til Warszawa, det rav. Og alle rikdommer og ressursene som var I Skandinavia måtte fraktes ned til Romerrike, for der var det marked og etterspørsel. Og da var det den som kontrollerte den her handelsruten ned I den Moravian Gate, heter den moraviske porten, gjennom dagens Slovakia ned til Østerrike, blir det vel, og lenger sørover. De kontrollerte veldig mye, men det var ganske mange ravruter. Men det var kanskje den viktigste som gikk gjennom der. Og derfor så det gotere og gepidere som var der mye, og goterne endte opp først på Krim, hvor det da nå står at det skytere,
Og her det blandingen, skyteren beveger seg nedover mot Bulgaria, men også videre inn, og gotaren var ganske homogene frem til det kom til Krim, men så delte de seg tre, og østrogotaren og visegotaren dro inn og virkelig var med å ødelegge Romerriket, slåss både med og mot Attila, disse forhunnerne på 400-tallet. Men de der diverserte gotaerne, altså samarbeidet de var sånn, de ble, gikk de, altså spredte de seg forskjellige steder, eller skilte de seg fra hverandre på noen måter? Ja, altså krimgotaerne ble igjen, og gotaerne, egentlig så var det opprinnelig to, visegotaerne og østrogotaerne, to kongeslekter. Som hadde sine følgere. Så det denne arven vi snakket om, at du skal leve for kongen. De hadde de samme verdiene, men forskjellige slekter og ja, altså, maktkamper. Ja, det er akkurat sånn som vi snakker om ynglinger, og disse Ivolus på Nivlunger, og det er klaner som bare vokser og vokser og gifter seg inn i hverandre, men altså, kjernen i klanen blir, og amalerne heter vel gift til ostrogoterne for eksempel, og noe på B, husker jeg ikke, på disse visegoterne, og dette er jo kongeslektene i Spania og Portugal, som videre var med og jobbet i mange århundre med La Reconquista, hvor de skjøv muslimene ut av. Det var visse gotiske adelsmenn i hovedsak, men også svebere. Mm. For sveberne er jo her, men de endte opp i helt nordvest i Spania, og det er de som dro ned og ble kongeslektene i dagens Portugal, faktisk. Men så ser vi, grunnen til at jeg nevner dette kartet her også, er at vi har, på dette tidspunktet her, så er det noe som heter lombardere, eller longobardere, og de ser vi her. De er ganske små, men de skulle jo vokse og bli kjempesvære noen århundre senere i Italia, og er fortsatt svære i Italia, og mektige. Og lombardisk identitet er... Hvor er det vi ser det på kartet her i Longobardene? Jeg så det i dag tidlig. Står det ikke noe? Jeg driver seg bak skjermen. Skal vi se... Oh, ja. Nå ser kameraet mitt har flyttet seg, og jeg er helt ute av fokus. Ja, altså når, ja, og er det jeg som lener på bordet her? Nei, jeg tror kanskje du får foten på bort igjen. Skal vi se, men bare, ja. Jeg kan ta still inn det. Men har du det kartet som jeg kan se på, så kan jeg bare forklare en ting til. Mens du... Ikke den. Der, ja. Fordi det er noe annet som er interessant, der hvor det står burgunder og goter og gepidere. Alle de var viktige de neste århundrene. Og så står det finni eller fenni, og det er disse første som ble til samer. Men også estlender og finner og kvener. Men så står det Venedig der. Og Venedig er litt interessant, for det er de som ble til slavere, og det slaviske folket. For det begynner også å vokse på dette tidspunktet. Og det som man skulle se på 900-tallet, er at disse tyske, tysk-romerske keiserne, som er da arvinger etter Karl den Store, men på 900-tallet, de møter da skikkelig motstand fra slaverne. Nå begynner de å slå fra seg. Og mange av disse slaverne drar også ned, det er en exodus der også, som drar ned til Balkan og blir til dagens bosnere, faktisk, fordi de kommer derfra opprinnelig, og kroatere og serbere. Og noen vil si albanere også, men det er jeg litt usikker på, for det heter Albania et annet sted i Kaukasus på den tiden. Helt øst ser vi også Kolchi, som jeg snakket om, dette med vanene, det religiøse hovedstaden som var vanlig. Og så har du Tanais, hvor Thor Heyerdahl var, og mente Asov, Asene kom fra. Alt det der ble tatt av Romerriket. Ikke sant? De eksperimenterte østover, og det var masse greske kolonier rundt Svartehavet, som ble erobret, rett og slett, på dette tidspunktet her. Eller allerede er det erobret her, da, som du ser på Colchis. Men det er interessant, for alle disse kommer nedover, og herulerne kommer nedover, og longobarder skal... Ja, det står longobarder der under sakserne. Langobardi. Ja. Lange skjegg. Ja. Men de bruker lang tid på å komme ned. Noen er raske. Og ja, noen er det det betyr, altså lange skjegg? Ja, lang skjegg. Og visst nok så fikk de kvinnene, for det var kanskje kvinnelige krigere med dem, og de fikk dem til å ta hår og knyttet opp under haken, så du skulle se ut som de var flere enn det de var. For da hadde de skjegg, ikke sant? Ja. Og så sveberne, de hadde en sånn, de hadde faktisk man-bun. Så man-bun er historisk, men de hadde ikke man-bun bak på hodet, de hadde svebien nott, heter på siden her. Aha. Og de har faktisk funnet noen bevarte skjeletter med hår, som er begravd med det svebien nott, hvor de har knyttet håret på siden i krig. Da. Og det er vandaler der også, og buri. Ja, det var også. Men altså, her har du også slavere, som var opprinnelig indoeuropeiske. Altså, de var da etterkommer etter disse krigerne, som blir kalt for jamnaya, eller indoeuropeiske, er jo også noe å si på det lingvistiske. Men de andre, som sveberne, goterne, rugi, heruli, alle de var den blandingen med en litt annen genetisk sammensetning, for de hadde blandet seg mer
med The Hunter Gatherers. Og det jeg lurer på om, når vi ser da genetisk nå, klare bevis fra denne DNA-studien i mai i år, på en preprint, at alle disse her kom fra Skandinavia. De har blandet seg i stor grad med Scandinavian hunter-gatherers, og så vet vi at i 8000 år har de hatt en ekstremt samarbeids- og delingskultur, som nærmest har blitt avla, fordi de som ikke hadde det døde ut. Så kan man lure seg da, kan det ha noe av forklaringen til at disse, som du ser på kartet her med sveberne og goterne, at de var så kjempeflinke til å organisere seg i krig, men også i administrasjon. Og frankerne, som bare er en løs sammensetning av forskjellige navn her, de ble etter hvert til frankere, de er de som vokser seg størst, bare så det er sagt. Mm. Og de sleit veldig på 900-tallet, for nå vil jeg bare starte med det, fordi vi ser dem 1000 år senere, de fleste av de navnene her. Og det er dette som er det store skiftet i europeisk historie. Og jeg pleier å si at det er den første tysk-romerske keiseren, Karl den Store, for det er etterkommerne hans, som er utover nå, og nå er vi i Frankrike på 900-tallet. Vi har Rollo og hans etterkommere. Det er borgerkrig i Normandie på 940-tallet, fordi det er en ung arving. Og da er det mange som kommer inn, og de er ikke enige med den ensettingen som Rollo-familien, eller Rollo-klanen, har bestemt seg for. Og det handler om å bygge klostre og dyrke kristendommen, fordi det er mannemaskins. Og så er det mange andre som kommer på det tidspunktet her, fordi da sliter det mer opp i England. Og det er nedgang for vikingene i York og Northumbria og sånt på dette tidspunktet her, for de er sterke engelske konger da. Og så er det også problemer i Irland. Så da er det mange som kommer ned på 950- og 60-tallet spesielt til Normandie. Og da er også borgerkrigen på 940-tallet, og 1000 år senere så er det akkurat samme familie, Rollo-klanen, borgerkrig igjen. For da er det en ung arving i Vilhelm Erobreren, og så er det mange som prøver å skal, liksom, ta makten, slåss inn. Men da også greide de å bevare makten. Og Rikard den første, som var veldig ung, men han regjerte kjempelenge, han var utrolig dyktig. Og det er det vi skal se utover 900-tallet. Nå skjer det noe helt spesielt. Vi får sterke konger og regenter, som er flinke på administrasjon og byråkrati og lovverk. Mm. Og det her er en arv, altså for alle disse germanske såkalte folkegruppene viser det samme utover 900-tallet. Du har i Frankrike, de sleit jo veldig mot disse vikingene, det var angrep hele tiden. Men så kommer da Hugo Capet på slutten av 900-tallet og er bare kjempeflink på dette med å bygge opp et byråkrati, en administrasjon, og får virkelig jobbe opp noe som gjør at det ble så desentralisert, og det ble så mektige. Det var ikke bare Normandie, men det var ganske mange andre steder i vestlige Frankrike, dagens Frankrike, som ble litt det ble veldig vanskelig, og Paris og området rundt der ble bare mindre og mindre, men så kommer da en Hugo Capet og bare kjøre på. Men grunnen til at han kan kjøre på er fordi tidligere i det frankiske riket, i Øst-Frankia, det som ble Tyskland, så har du en som heter Otto den Store. Han bare gønner på, altså, med å bare samle alt som var det gamle tyske, alemanerne, germanerne, bavarierne, markomanene, alle disse skal bare samles nå under en paraply. Og da har vi faktisk, mange snakker om at Tyskland først ble samlet av Bismarck, da, hovedsakelig på slutten, eller siste del av, eller gjennom 1800-tallet, som en følge av Napoleonstapene, eller seierne til slutt, da, men at alt det der, det ble mye mer, de var veldig flinke på administrasjon også på det tidspunktet, men det som ble samlet var jo det, disse løse, mer eller mindre løse sammenslutningene. Liechtenstein er jo et av dem, for eksempel, men som har greid å være uavhengig. Da. Men Otto var den første som gjorde dette her, da. Men så skjer det igjen da, at han dør, og så kommer en ung arving som dør ung, og så kommer en til som dør ung, og så sliter disse ottomanerne, men det blir kalt Ottonien, for alle het Otto, de første tre kongene der, og keiserne. Men og så mister de Italia, de erobret Italia fra lombarderne, og så mister de det også, og så mister de Sicilia til muslimene, og muslimene begynner da også
disse emiratene begynner å ekspandere også inn i Spania og Portugal. Mm. Så det er litt sånn voldsomt, det som skjer i Frankrike, men det vi ser i bunn og grunn gjennom hele 900-tallet, en konstellasjon av makt og styrket av godt, godt samarbeid med kirken. Og da får kirken mer og mer makt, for de money machines, og de kan... Og så det den administrasjonen som vokser, og den fremveksten av, vi kan kalle det feudalisme, da, fordi alt blir profesjonalisert. Og det det vi ser over hele Europa, og spesielt hos disse etterkommerne etter disse germanske folkegruppene, som det blir kalt. Kommer vi til feudalismen senere, var det det du jo, sa? Nei, det er, jeg vil forklare det nå. Det i gang nå, altså. Kan du forklare litt sånn, hva feudalismen innebar? Ja, det jeg kan si at da jeg skulle skrive masteren min om Normandie, egentlig var det bachelor, jeg skrev også den, men det var i Sicilia. Ja, i hvert fall, nei, masteren var det, unnskyld. Mm. Da sa professoren, du, ikke skriv om feudalisme. Han, min veileder, han sa, det så komplisert, og det så lett å kritisere, og det så følsomt også. Og jeg, så jeg vil bare, i den der tråden som vi har med at makt konsolideres, og det blir mer makt på færre hender og sånn, så det en sånn, jeg tror skattlegging har veldig mye med å gjøre, men også hvem som skal gjøre hva, og så har du frie og ufrie menn. Du har et system hvor alle går mer og mer inn i en sånn der maurtue. Litt sånn som Harari driver og snakker om nå for tiden, at vi skal bare finne vår plass og være glad for det. We shall own nothing and be free. Det var Klaus Schwab det som sa det. Ja, men det er litt det samme som skjer på 900-tallet og 1000-tallet. Alt blir bare konsolidert, systematisert med to formål. Det, og som henger sammen, det ene å bli rikere og rikere og få mer og mer økonomisk makt, og det andre å bli mektere og mektere. Og det skjer. Normannerne, de kjempeflinke på det, de også. Alle med på det. Det noe nytt, liksom. Og disse Otto-keiserne, de blir erstattet av disse som heter salierne, så blir det enda mer profesjonalisert. Men da, etter hvert så begynner man å krige på toppen også. Da. Så det dette hierarkiet, som bare blir mer og mer spissa, kanskje, kan man si. Og det blir bare mer og mer penger, eller ikke penger, da, men økonomiske verdier. Mm. Og handel blir mer og mer viktig, som det ikke har vært siden Romerriket, som det ikke har vært siden bronsealderen, egentlig. Og det det jeg har lyst til å si om 900-tallet, om Frankrike. Der har vi fremveksten av det som ble Tyskland og Frankrike, som har vært til i dag. Mm. Her starter en periode hvor disse etterkommerne til alle det vi så på kartet, for alvor starter å konkurrere om økonomi og makt, og gjennom kriger. Helt fram til den tollunionen som ble til EU 1000 år senere. Altså det starter her. Her bare en historie med bare hvem skal ha mest makt, hvem skal bestemme over hvem. Alle disse som var klaner, og hadde klannavn som ynglinger hva det skal være, som går langt tilbake i tid. Mm. Alle de gjør cirka det samme, og konkurrerer om å ha makt og bytte på, og gifter seg inn i hverandre. Og helt øverst på toppen så blir det et innavl til og med, for det blir enda mer makt på enda færre hender. Mm. Og da kan vi kan gå videre nå til rusvikingene. Ja. Bare for å ta det også kjapt. Og så kommer vi tilbake til England og Norge, og Sverige og Danmark. Men fordi disse rusvikingene, de synes jeg veldig spennende, for de hadde litt annet system. Og jeg nevnte Ingvar, som ble til Igor, han gifta seg med Olga av Kiev. Hun var en makaløs dame, altså. Da Igor ble myrdet av en sånn, jeg vet ikke om det var slavere, men det var en eller annen folkestamme som ikke var opprinnelig fra Skandinavia. Og rusvikingene, bare for årens skyld, for de som måtte ha glemt det, altså hvilket område var det de var som konsentrerte rundt på den tiden her? De startet ved å følge handelsveiene litt lenger øst. Ikke den jeg snakket om med Vistula og sånn. Men lenger øst på elvene, ned ved dagens St. Petersburg til Novgorod, Hvor de kunne koble seg på videre elver ned til Svartehavet. Og spesielt Kiev ble kjempeviktig. Men også Volga, og det er der Moskva ble etter hvert med århundrene ganske viktig også. Mm.
Og det der er ganske interessant. Vi har et bra vitnesbyrd fra starten av 900-tallet, eller kanskje er det 920-tallet, med Ibn Fadlan, som jeg nevnte så vidt, den 13th warrior, ikke den 12. mann. Han reiste østover og nordover fra Bysants, eller Bagdad var det vel, og vikinger var i Bagdad faktisk til og med også på det tidspunktet i løpet av 900-tallet, eller de reiste stort, og det var handel som var i fokus. Ja, det er ganske spesielt. Men han kommer opp til disse, langs Volga, langs disse handelsveiene, og der møter han vikinger som kommer andre veien, og han har skrevet et helt fantastisk møte som er gjengitt i denne filmen, på et litt sånn grotesk vis, synes jeg egentlig, men det er veldig, veldig spesielt, for da møter han disse ruserne på samme tid som russvensker reiser nordover gjennom Svartehavet, gjennom Middelhavet til Paris, det snakket om i forrige episode. Og han beskriver vaskerutinene deres, det er begravelse, hvor en dame, det er noe fertilitetskult fra gammelt av, som virker veldig, veldig rart, og altså en høvdingbegravelse, og tatueringer fra fingerneglene til halsen er beskrevet, og det er veldig mye diskutert, men vi har andre eksempler også på at vikingen tatuerte seg, men handelsfolk først og fremst da. Høye som palmer. Ja, som palmer. Ja, blondt hår. Ja, i hvert fall, det var interessante beskrivelser da. Har gjennomsnittshøyden i Europa endret seg mye fra? For eksempel i romertiden så var det snakk om at gjennomsnittshøyden var, hva var det, 1,60? Hos den romerske soldat 1,60, men det var jo lavere i Roma for eksempel da. Ja, ja. Men bare sånn 1000 år senere, er vi høyere i Europa da, sånn i snitt? Tenker du på vikingtida? Ja. Ja, nei, altså etter hvert som alle disse migrasjonene skjedde, og altså Jamnaya, de som var krigere, de var jo høye de også, og Scandinavian Hunter Gatherers, de var enda høyere som kjemper, og nå er det da vi i bronsealderen, ikke sant, og så, gjennom bronsealderen så blander disse her seg da, og det blir jo en litt sånn, altså det er jo en seleksjon på høyde, vi ser det akkurat sånn som det er på laktosetoleranse i den tiden, en sånn skikkelig driver, som han, Johannes Krause, kaller det. Største driveren er spredningen av de som tåler melk i voksen alder, ja, på den tiden, inne i jernalderen. Ikke sant? Det er litt interessant. Men også høyde, selvfølgelig. Og når disse høye da, germanske folkestandene kommer ned og etablerer seg overalt, så gifter de seg inn i lokalt aristokrati, ikke sant? Og det er klart at da blir jo disse genene spredt. Nå er høyde ganske mange gener, og det har mye med kosthold å gjøre også, selvfølgelig. Hvorfor er nederlenderne så eksepsjonelt høye? Jeg tror vi har den høyeste snitt i verden eller noe sånt. Ja, og på Balkan er det en del. Okay. Men det her snakket vi litt om i 12 000 år i norsk historie, fordi vi har jo hatt sånne vekstblokker og sånn i Norge. Vi skulle egentlig vært høyere, vi. Men det ble endret i 99 eller 98 eller noe sånt, og derfor er det morsomt å se på alle de idrettsutøverne vi har nå, som er vanvittig høye på fotballlandslaget og volleyball, og plutselig så er det en ny generasjon med folk som kommer opp, og alle er over 90, ikke sant? Og det er jo fordelagt i mange sporter, men... Hvor høy er Haaland da? Han er 1,96 eller noe sånt, tror jeg. Men Ødegard skiller seg til. 1,94, ja, ok. Han virkelig høyere. Jeg er 1,86, og hvis jeg møtte noen som var høyere med på fotballbanen, det var ekstremt intimiderende. Var det det? Ja, jeg følte jeg var ganske høy, men når du møtte noen som var på 1,90 et eller annet, altså du var ekstra, altså du hadde nesten ikke sjans. Hvis de var sterkere i tillegg, så var det... Ja, det er nok derfor jeg har lært meg brasiliansk jiu-jitsu. Ja. Fordi jeg er 1,80, og jeg har slåss, holdt jeg på å si, veldig mye mot høye folk. Og 1,86 er bra, men 1,96 blir for høyt for mange i ren slossing, for du bare tar knærne og knekker knærne sammen og legger dem i bakken, og de blir som skilpadder. Du er alltid raskere enn dem, og du kan, det er vanskelig for dem å få tak i lemmene dine, alt jeg på å si. Så det er, men altså, du skal virkelig være flink altså, for å gå mot noen som er så store, men når du bikker 2 meter, så blir det for svær på bakken. Altså. Så nærkamp, så sliter den høye, men når du har et sverd og et skjold, så er det litt andre... Ja, det er som fallskjermjegere. Jeg snakket om det her med han, Erik Bertram Larsen i en podcast, hvor du skal ikke være for stor. Du skal ikke ha for mye muskler. Du skal være tynn og utholdende. Stammen har litt gritt, som Nikolai Tangen snakker om, at det er ikke karakterene dine som betyr noe, det er karakteren din. Hva må du ut og reise og utvikle deg og tørre, og våge og liksom, ha litt råskap,
Og det det jeg snakker om med disse vikingene også. De hadde den kombinasjonen der. Ja. Samarbeid, konkurranse, men det sunn konkurranse. Og når vi får til det i idretten for eksempel, da blir det veldig, veldig bra. Mm. Det var en digresjon. Det var en fin digresjon. Ja, ja. Men disse rusvikingene da, det vi ser at de, og det nevnte jo i forrige episode, hvordan bror arver før sønn, og det fører til at sønnene som vokser opp som rusprinser, går og etablerer nye principalities, som det blir kalt, altså fyrstedømmer. Mm. Ja, ikke fyrstedømmer, da, men det var maktkonsentrasjoner andre steder, og plutselig har du liksom sånne steder som Moldova og småsteder, og det kunne tatt opp et kart, men det gidder vi ikke gjøre nå. Jeg har det på YouTube-kanalen min, og folk kan sjekke på Viking Stories, for jeg har tatt mye om det, og vi snakket om det med Ukraina-episoden vår. Yes, her stemmer, på stemmer. Din podcast. Så skru over på den etterpå. Ja. Og det som er spesielt her, er at ja, det er veldig bra rent sånn nesten matematisk på å spre utover makten sin som en klan, men det fører jo til veldig mye slossing. Og etter hvert så kommer en, jeg tror det er sønnen til hun Olga, han Igor, eller er det sønnesønnen, Valdemar, eller Vladimir, han møter veldig mye motstand fra brødrene sine, og måtte faktisk flykte. Kommer han til Norge, og der Håkon Ladejarl ganske mektig, for nå det hans tur etter Håkon Adelsteins fostre, altså yngste sønnen til Harald Hårfagre. Så nå det Håkon Ladejarl sin tur til å dominere. Og Håkon Ladejarl, og det her det som er så morsomt at disse som ble de første tsarene, hadde så nært forhold til de norske kongene, det er helt vilt. Og ikke de svenske. Det er interessant. Ja. Men Håkon, ja, det er det. Men vi ser genetisk også at det er litt usikkert akkurat nå da, hva denne Rørik-slekten egentlig har, da. Men det kan ha vært fra litt nord, ja. Nordland, Sverige, Norge, for der var det en del av den samme fra gammelt av, at det var noe der, fordi at han dro til akkurat Håkon Ladejarl og fikk hjelp av han. Og Ladejarlene kom jo nordfra ned til Nidaros. Det er interessant, og han reiser jo over, og det er så eitrende idiotisk av de som lagde Vikings, av han ene som skrev ned det her, nå skal vi lage noe på rusvikingen, det er så mye feil, det er så mye idiotisk, de flyr og greier av Vikings-tv-serien, ikke sant? Sesong 5, eller, det er bare noe tull, det er sånn varmluftsballong greier, men, altså, det er så mye spennende som skjer i denne perioden her, hvor man dykker ned i detaljene, det kan ikke vi gjøre nå. Men bare det at Håkon Ladejarl drar over og hjelper Vladimir den Store, som han ble hetende, til å vinne over makten og vinne over brødrene sine og manifestere sin makt, og det er helt rått. Og han dyrket jo guden Perun, som er en tordengud som slaverne hadde. Det er den samme guden som Thor med hammeren, men litt annerledes, for det er slavisk, men allikevel det er disse indoeuropeiske røttene som vi finner i alle disse gudene, med variasjoner, men de variasjonene i Skandinavia er jo interessante i seg selv, da, for det vitner om denne blenden med med disse jotnene, holdt jeg på å si, med Scandinavian Hunter-Gatherers. I 988 så går Vladimir over til kristendommen, og da skjer det sånn som i det som ble til Frankrike og Tyskland, samme type manifestering av makt og orden og struktur. Sønnen hans var kjempeflink, jeg tror det var Jaroslav, og sønnen hans igjen var kjempeflink, og de bare gjør ting på en sånn profesjonalisering, så det blir liksom skikkelig, skikkelig greier. Og det er dette her som mange norske konger da etter hvert kommer inn i, for de vokser opp i, sånn som Magnus den Gode, vokser opp i hoffet til disse etterkommerne, rusfyrstene, som blir til tsarer etter hvert. Og Magnus den Gode, han gikk vel på hendene på middagsbordet når de var i Gildehallen jeg tror det var i Kiev, eller var det i Novgorod. Og det var jo, hvem var det som ble solgt som, det var Olav Tryggvason, var det ikke det? Som ble solgt som slave på 900-tallet, da han var 5 år, måtte flykte, og ha en varing, eller en norsk viking i hvert fall, så han på en slavemarked og mora, og kjøpte dem og tok dem til disse fyrstene da, i Kiev antageligvis. På det tidspunktet her er det veldig mange varinger som drar ned til Konstantinopel også. Varinger, hvem var det igjen? Nei, altså, det er mange som snakker om dette
Dette navnet, Varangian på engelsk, Varinger på norsk, eller Væring er det mange som sier, de tjenestegjorde i Miklagar, og det var Konstantinopel, som blir kalt for Bysants, det østromerske riket. Mm. Leiesoldater. Og de var helt rå, og det er liksom morsomt. Allerede på 860-tallet så er det verving gjennom vikingtokt og sånn, og dere er flinke krigere kommende hit da. Og på slutten av 900-tallet så blir det en sånn livvaktsgarde, hvor det skal visst ha vært så mange som 6000 menn som blir gitt i gave av Vladimir. Men jeg tviler på om det var så mange, men dette er lykkejegere, rett og slett, som er kjempeflinke krigere, og vi har jo sett da at det er leiesoldater i både bronsealder og jernalder og vikingtid som drar ned og tilbyr sine tjenester, og de hadde jo mye jern, så det var jo lett å dra ut i Østerlid, og det var lett å ende opp nede i Konstantinopel eller Miklagar, og så var det lett å bli veldig rik, og det skal vi se i neste episode. Jeg skal fortelle noen sånne fun facts om Harald Hardråde, mm-hmm, på Sicilia blant annet, som er veldig, veldig interessant og morsomt. Og Væring, det er noen som mener at det har noe med Varanger oppe i Nord-Norge å gjøre. Det er vanskelig å si, altså. De snakker om at det betyr de som er svoret sammen gjennom ed. Og de hadde et veldig... har du vært i Istanbul? Nei. Nei, der er Hagia Sophia, der er det faktisk runer. Halvdan var her, står det. Mm. Jeg har vært og sett på det, det er ganske kult, inne i den der Hagia Sophia, som nå er en moské som var kirke for over 1000 år siden. Det som er spesielt er at disse var opportunister, dyktige soldater og alt sammen, men de var først og fremst veldig, veldig flinke til å aldri gi seg og holde og samarbeide. Og det er det jeg snakket om, denne samarbeidskulturen, som det er jo så mange som tenker om vikinger, de var liksom så ville og spistes opp og voldtok og sånn. Mm. Og jeg hørte det senest for noen dager siden, en italiensk dame som bare, the Vikings were horrible. Ja. Nei, de var ikke det. Sammenlignet med andre folk på den tiden. Ja, de drev med slavehandel. Alle gjorde det. Mm. Men de var kjempeflinke på samarbeid og organisere seg. Kjempeflinke på å holde linjen i krig. De var kjempeflinke på taktikk. De kunne kaste kongen, som jeg nevnte, og ha tingsystemet. Det var veldig viktig. Dette med lov og orden. Og et tillitssamfunn, da, som vi ser også i Middelland. Det er en rød tråd her som går tilbake til dette. Scandinavian hunter-gatherers, mener jeg. At det er en arv, nærmest genetisk, skrevet i oss. Som fører til at vi fortsetter å dyrke bygdedyr og jantelov selv i dag. Mm. Og moralisering som hører til da. Men også legger rom for stor byråkratisering og detaljregulering, men administrering. Det ser vi nå, og det så vi også på med frankerne og disse, hvordan de tar med dette. Denne arven, som jeg mener er nærmest en genetisk arv i DNA-et gjennom 8000 år med å overleve så marginale samfunn, hvor du må samarbeide, så kommer man ned, og så videreforedler du det. Mm. Der hvor du er videre, og han Otto er et veldig godt eksempel på det, men overalt med angler og sakser. Varingene i Konstantinopel, vi har et kjempegodt lokal kilde, hvor det er en varing, en sånn leiesoldat da, som har prøvd seg på en dame, og han har vært hjemme hos henne, tror jeg. Eller, man kan lese, det er litt lenge siden jeg har lest det nå, men i hvert fall han prøver å voldta henne. Og hun greier å drepe han med hans eget sverd eller kniv eller noe sånt. Mm-hmm. Mens hun ligger der liksom. Og dette står det i lokale kildene, at neste dag så kommer hans våpenbrødre til huset til kvinnen, og gir henne alle hans eiendeler, som visste noe ganske betydelig. Wow. Fordi sånn oppfører vi oss ikke. Han gikk utenfor koden vår. Aha. Og her får du det i bot. For det var jo, bøter var jo veldig viktig i lov. Altså, det var tyngsystemet med bøter. Det var klare bøter på, hvis det er i slekten noen som gjør noe gærent. Mm. Så skal liksom til og med brødre og fedre og besteforeldre og søsken betale bøter. Sånn var det før. Ja, det funker jo hvis du har en veldig sterk familiestruktur, ja, hvor du kan holde orden på alle familien, og klansamfunnet er og sånn, men du får jo mange andre ting ut av sånne samfunn, for da får du blodhevn og sånne ting med en gang også da. Mm. Er det en sånn en historie som kan være litt sånn skjønnmalt,
Eller er det bare for å eksemplifisere bare sånn at man kanskje har laget historien for å vise sånn? Nei, det er lokal ikke? Kilde. Det er ikke vikinger som har skrevet ned det her, altså. Ikke varingene selv heller. Akkurat sånn som i Frankrike, når Frankrikes kommandør kommer og sier til et vikingskip, får snakke med lederen, og de svarer alle freidig, her er vi alle ledere. Mm. Det er et eksempel på at det var mye mindre hierarki. Ja. Og mye sterkere krav til lov og orden. Og en arv fra det jeg beskriver her, er jo riddersamfunnet, som vokste fram gjennom frankerne og normannerne, i stor grad inn i middelalderen, som igjen har blitt til utover 1500-tallet, det å være en god gentleman, som betydde noe annet før, men i essens er det det samme, og det dreier seg om folkeskikk. Mm. Det dreier seg om å oppføre seg. Det burde det stått om i skolebøkene våre. Ja. Å ta en arv fra det. Mm. Det å holde ordet sitt, det var noe som væringene ble kjempekjente for. Og det ser vi mange steder. At det var også en av grunnene til at de var keiserens personlige livgarde. Så har vi noen historier hvor de rett og slett vendte seg mot keiseren, da, men da var det noen ekstreme ting som skjedde utover 1000-tallet. Og det trenger vi ikke gå inn på, men det har litt med Harald Hardråde å gjøre, så det skal jeg snakke om i neste episode. Mm. For å gjøre meg ferdig med rusvikingene, så har vi snakket om dette her i Ukraina-episoden vår. Men de manifesterer makt da, gjennom Kiev, og blir kalt for Kievan Rus. Men etter hvert, så det er jo fortsatt maktfaktorer som er opp mot hverandre, og handelsruter, det baseres jo på elver det her. Og på 1200-tallet, så rakner det hele, for da er det for langt stort, som et sånt stort riskspill, hvor det er lett å kjøre divide and conquer for disse mongolerne som kommer, Genghis Khan og den gyllene horde. Og det, i 1222 var det sånn kjempeslag hvor, med sånn, ja, det er Battle of Kalka River, fantastisk slag egentlig, av disse mongolerne, hvor de lurte disse rusprinsene, og drepte veldig mange av dem. Mm. Og det er det som vi ser nå utover historien, at det er en del sånne skjebnesvangre slag som fører til at mange adelsfolk dør og sånn, ikke minst i Norge, men det er det kommer litt senere da, men det er liksom litt voldsomt. Og da ser vi at ting det endrer veldig mye, for det er rett og slett ikke flere folk å ta av i en periode. Og det ser vi også med disse tyske keiserne, hvor de sliter veldig i Italia. På 982 var det et sånt slag hvor de slåss mot muslimer i Sør-Italia og taper. Og da har jo muslimene tatt Sicilia og begynner å gå inn på land derfra. Mm. Og det gjør disse lombardiske fyrstene, som er vasaller da, for de tysk-romerske keiserne, de får panikk. Og begynner å se seg om etter leiesoldater. Og hvem kommer da? Da begynner disse normannerne å komme ned fra Normandie. Sier, her kan vi bli rike. Ja. Og da begynner det å skje ting. Mm. Og det her, dette slaget her har litt å gjøre, og det har også noe med at Italia på et tidspunkt var veldig rotete. Gjennom 900-tallet. Da er det mange slektinger, fordi Karl den Store og hans etterkommere var så flinke til å gifte seg strategisk og sånn, og Otto var kjempeflink til det også. Og plutselig har det da 30-40 år senere, så er det mange som forskjellige klaner eller familier da, som alle er en del av det samme frankiske, som virkelig slåss om makten. Og det er jo ikke så særlig enkelt eller smart da. Nå kommer vi i en fase hvor ting endrer seg veldig mye og veldig fort. Og vi kommer til England nå, og der har vi denne Daneloven, eller Dane Law. Mm. Og her kunne vi hatt et kart. Unnskyld, men det trenger vi ikke. Men man kan lure på hvor Daneloven, altså det danske området som de kontrollerte ganske mye, det ble etablert på slutten av, eller siste del av 800-tallet. Men det er jo da dagens Liverpool og Manchester og langt opp i nord, York og der, ja. Det vet de fleste. Men mange glemmer nordøst England i dette her, altså for der var det mange vikinger, mange fra Norge opprinnelig også. Det var Newcastle ligger og litt sånn? Ja, Liverpool, men også lenger nord, Kombra. Nei, unnskyld, vestsiden. Ja, okay. Østsiden husker mange. Ja. Og der har vi på grunn av York og Jorvik, da, som det heter. Mm. Men det gikk jo helt ned til London. Altså helt ned, så langt ned, Oxford og alt der. Mm. Og det likte jo ikke disse engelskmennene. Og så var det et slag i år 910. Og vi startet jo 911 her da, i denne episoden, da, men jeg må nevne det, at det vant disse sakserne, anglosakserne, mener jeg. Og da
da førte det til litt sånn ro. Og det der Alfred den Store, som da blir kalt, det mange som blir kalt det store på den tiden her, men det handler om konsolidering av makt, det handler om lovverk, det handler om økende administrasjon og byråkrati, men egentlig er det bare makt som blir manifestert mer og mer utover. Og, men så har det da, at, så kommer det noen, og det var ikke lett å leve etter Alfred den Store, og så kommer det noen som er, altså hans sønn Æthelstan, han var også kjempeflink, han fortsatte på det der. Men så kommer det da en halvbror, og så kommer en nevøer etter dem, og så kommer vikingene på 980-tallet, og bare begynner å gønne på igjen med å slåss. Ja, det tror jeg Tore Scheie altså, skriver mye om i boka si, ja. Og der, det er jo helt rått, jeg holdt på å si, det var kanskje feil ord å si, men det, der er det helt, både sånn det lederskapet i England bare sliter som bare pokker, og må hele tiden liksom bukke for danene, ja, og vikingene, og bare gi de sånne enorme bytter og skatter, ja, og potter, bare for, ja, å få de unna da. De står liksom og banker på muren. Ja, så det som skjer før Tore Scheie begynner sin bok Hvite Krist, den er veldig å anbefale, for det han beskriver da, denne siste delen av 900-tallet veldig godt, og starten av 1000-tallet. Det ender jo med Knut den Store, nei, Mektige, som, ja, som tar over. Men gjennom 900-tallet, så på grunn av det der slaget nevnte 910, så er det ganske mange adelsfolk og folk som er ledende hos vikingene, som dør. Og så får du da, og da, det påvirker så mye, for det er ikke så mange, ikke sant? Det er som etter Svartedauden i Norge, vi hadde ikke så mange folk igjen. Vi var 300 000 mennesker rett før Svartedauden. Det ble jo halvert, ikke sant? Og spesielt adelen i Norge tapte jo mye mer enn, døde jo ut mye mer enn i Danmark og Sverige. Og da var det liksom gribber og tok over, selvfølgelig. Og mens det sværende adelen har jo lyst til å manifest, eller fortsette å holde på makt. Og det samme ser vi jo litt på 900-tallet, når dette her skjer også, at man må bare konsolidere, og så plutselig begynner da disse Alfred og Æthelstan å ta mer og mer land nordover fra London, Oxford og lenger opp, og så sitter de bare med York igjen nærmest på et tidspunkt, ikke sant? Og, så det er en sånn nedgangsperiode utover 900-tallet, for vikingene en gang også bra med den. Men Normandie derimot, der går det veldig bra. Så det er mange som flytter dit da. Og dette er litt den dynamikken som de har, at de ved minste motstandsvei, hvorfor gidder vi å være her, hvor vi kan bli myrdet og angrepet og sånn, da kan dra ned til Normandie og få gratis land. Og det var det jo en som het Tancred som gjorde. Tancredi blir kalt i Italia, fra Hauteville, som blir høy landsby, eller høyt plassert, eller Alta Villa på italiensk. Og han var nok en sen ankommet viking til Normandie. For jeg har vært og sett på de tre stedene som Hauteville kan ha vært i Normandie, og det er ikke noe rikmannssted på noen måte, han var nok en sen ankommet, så kanskje en av de som var i England og sleit, og andre generasjons viking, eller første kanskje til og med, og så kommer han ned, og så fikk han mange sønner, og 12 sønner, og Serlo, han eldste ble da, for han arvet jo, mens de andre dro ned og bare ble ekstremt suksessfylt. Det er mest suksess fylte leiesoldatfamilien noensinne. Forholdet var ikke leiesoldater. Det var en av de mest suksessfylte maktfamiliene, eller kongefamiliene, som det ble da etter hvert. For adelen med William Erobreren styrte jo overhuset, House of Lords i England, helt til slutten av 1990-tallet. Da de endret på regler og kunne slippe inn flere folk. Men fortsatt i dag sitter de på etterkommerne hennes på betydelig med makt. Men rusvikingene, den Rørik-familien, de styrte jo helt i år 1600, eller 1602, da et jordskjelv i Sør-Amerika ødela for dem. Det er ganske sprøtt å tenke på. Men det førte til hungersnød, da, så en tredjedel av den russiske befolkningen døde i år 1600 til 1602. Og da ble det var nok til at de mistet makten, da, etter nærmere 800 år. Så det er en del sånne ting som følger, da, som kommer av det her. Og Olav Tryggvason, han var i år 991, så var han antageligvis med å slåss i et veldig viktig slag, hvor anglosakserne tapte i England, i Maldonsalt. Ja. Ja, Olav Tryggvason var der. Ja. Han var nok leder for 2-3-4 tusen menn, og Æthelred, og eldremennene,
altså det er et elderman før det het Earl, ikke sant? Mm. Erik Ladial, sønn til, til Håkon Ladial, han ble jo med Knut Mektige over, og ble den første jarlen i England, Earl of Northumberland. Mm. Selv om det var en som het Uthred, som var, men han var elderman, han var ikke Earl da, men han var også viking da, opprinnelig. En 3,3 tonn fikk det ut av det slaget der, Olav Tryggvason og mennene hans. Yes. Det er helt vanvittig. En, skal vi se, 20 millioner kroner av verdi da. Altså fra ett slag. Ja. Men de, altså de, for at de skulle fortsette da, så da betaler de seg ut. Så fyller de båten til Randa, sånn at de ja. Så vidt kommer seg over Nordsjøen. Ja, liksom. Ja. Men dette skriver jo han, Tore Skjæran, veldig bra. Ja. For det er jo dette her, som, sånne som Olav Tryggvason, og Olav den Hellige, og Harald Haråde, brukte til å finansiere sine ja, kampanjer. Ja, for å bli konge. Mm. Altså, de ble konge på grunnen av disse slagene her, og all makten de fikk ut fra det. Og de hadde soldatene, så de ble med tilbake. Hva tror du Magnus Gode skulle gjøre når Harald Haråde, som han har hørt så mye om i så mange år, kommer med det ekstremt mye rikdom. Han var sikkert rikere enn kongen av Norge, han, når han kom dit, og sier, du, her er jeg med mine mest betrodde krigere. Ja. Liksom, jeg er flere tusen, og jeg er kjemperik, og nå skal jeg bli konge. Men vi kan bli konge begge to da, en periode. Ja. Det varte jo 7 år til han døde av Magnus. Ja. Så ja, ja det er en spesiell tid dette her. Altså, som men Harald Haråde, er det ikke sånn, litt tvil om at han faktisk er arvingen til Olav den Hellige? Ja, men der synes jeg Tore Skjæran er veldig fin, for han snakker mye om dette her med at det er en sånn det er ikke så farlig kong Sverre, alle disse om de var eller ikke, for her er vi på et tidspunkt hvor makt og penger har begynt å bety så mye at blod er ikke sterkere enn vann lenger. Mm. Og folk er overløpere og hit og dit og plønister, og det er dette med klassereise også, tror jeg. Og etter, før så var klansamfunnet mye mer regulert, men på grunn av denne Fimbulvinteren og krisen og Ragnarok på 65-tallet, så ble samfunnet litt omveltet, og det var litt løsere på en måte, så det var lettere å bare gjøre litt sånn som man ville. Det var bundet av de gamle greiene, selvfølgelig, og tingsystemet og lov og orden og sånn, men det var liksom en del klassereiser som skjedde på 800- og 900-tallet, hvor du får nytt aristokrati, nye adelsmenn, nye konger etter hvert, som absolutt ikke skulle vært konger, som var sikkert bare normale folk som du og jeg, bare de ble litt smittet av ambisjoner og misunnelse, eller hva det skal være, som gjør at man vil konkurrere og få til ting, og så tar det bare helt av. Og det var det, han der, stakkars Ethelred, the unready blir han kalt på engelsk, men det er litt sånn feikt da, fordi han ble for så vidt kalt en rådville, og det er det betyr også på gammelengelsk, ikke unready, men det er en sånn pønn da. Og han var jo litt idiot da, for å si det mildt, han var jo kong i England, men han fant ut, nå er det nok. Nå driver de og angriper oss hele tiden, og det er dette som jeg synes er så fint i Tore Skjæran sin bok. Du bare får et inntrykk av bare, herregud, hvordan det har vært å ta over etter far sin, og bare, ja, nå skal du liksom, du husker Alfred den Store, bare prøv å holde på territoriet ditt. Ja. Å, ok, sjans, det er helt vanvittig. Og han fikk 16 barn i 2 ekteskap, og det hjalp jo ikke noe særlig det heller, da. Gifta seg strategisk inn og prøvde å gjøre det samme, akkurat det samme som var på slutten av 90-tallet, ikke sant? Man prøver akkurat det samme med barna, gifte bort sånn, og allianser å bygge opp og fortsette, som Ottoene gjorde i det som ble Tyskland, og han Hugo Capet gjorde på samme tid i Frankrike, ikke sant? Han prøver å kopiere. Jeg har ikke sjans for det, nå kommer danskene. Og så vet du hva han gjør? Han lager da en han får en sånn god idé, jeg tror han våkner opp tidlig en morgen, og ja, badet kvelden før, og så har han prøvd å få enda flere barn de 16 de har, og så finner han ut, for vi skal opp til 1016 nå, ikke sant? Mm. Jeg kan snakke om det, ja. For i 1002, ja, da han våkner på meg, tenker han, herregud, for en fin drøm jeg hadde. Liksom, vi bare dreper alle som har vikingblod i hele England. Det gjør vi. Mm.
13. november 1002. St. Breese's Day Massacre. Og det jo litt spesielt, for i Oxford blant annet så har vi en sånn massegrav som jeg har tatt DNA av, som jeg har vært med på i sånn DNA-undersøkelse, og der har vi jo litt DNA fra hvor vi ser faktisk at det var ikke bare svensker var jo også i England, det var ikke bare sånn at de svenskene drar østover, og vi ser slektskap med vikinger som begravd her og der. Det ganske interessant. Så de har vært veldig, veldig mobile, helt åpenbart. Og nå vi ikke lenger der hvor de som besatte et vikingskip kom fra samme sted nødvendigvis. Da var det litt andre allianser som betydde noe, da. Så det er veldig interessant. Og det var masse massaker overalt, og det var jo kanskje det mest idiotiske som gikk an å gjøre. For da kom jo danskekongen Svein over neste år, og bare kjørte på, altså. Og han fikk så problemer. Og da kommer Knut, sønnen hans, igjen etterpå også. Ja. De var ikke gode venner, Sven og Knut, men ja, det er dette som jeg synes er... Ja, det er mye ja. Også Torkil etter det igjen, og... Ja, og så... Det som er litt sånn interessant er at Knut den Mektige hadde et par... holdt jeg på å si generaler, men viktige herrførere som var norske. Og på dette tidspunktet her så var vikenområdet i Norge var jo i praksis dansk. Men altså de dro mye på av norsk erfaring også. Jeg husker jeg nevnte den der diskusjonen som vi hadde med som jeg hadde med han danske professoren, fordi han gikk ut i danske medier og sa at det var ikke vikinger i Norge. Og det står i dag på forskning.no, så ble jeg bare oversett de danske artiklene. Og jeg gikk jo ut og kalte det bullshit, og viste til hvorfor. Fordi det er feil datasett i Norge og i Sverige. Så, men det er klart, det er jo fra dette her. Og her ser vi helt åpenbart med Knut når han bruker norske nordmenn, også, altså de var jo kjempeflinke. De var det altså. Så ingen tvil om... at dette her var en sånn konstellasjon hvor alle samarbeidet, og Håkon Ladejarl hadde jo samarbeidet med rusvikingene, sønnen hans Erik Ladejarl, og broren hans samarbeidet jo med danske kongen, mot ynglingene for øvrig, og Olav Tryggvason og Olav den Hellige, ikke sant? Ja. Så her er det veldig, veldig mye som skjer, og jeg har ikke lyst til å gå så mye mer inn i detalj, annet enn at i det store hele nå så ser vi en ny tid som vokser frem på 1000-tallet. Vi gjør det altså, og det er veldig spesielt, og vi ser i jeg skal bare avslutte med på Island så har vi også Alltinget i år 930, og kristendommen kom Olav Tryggvason på dette tidspunktet her, og så har vi i Skottland og Irland så sliter vikingene også, i Irland så har det et stort slag Clontarf ja, i hvert fall i 1014 hvor vikingene mister all makt i praksis i Irland. De hadde fem steder hvor de var da. Men, her kommer det interessante da. De var så flinke med handel, så de ble værende. Ja. Og Waterford var jo i stor grad besatt av norrøne folk, østmenn. Mens i Dublin så var det veldig mange som var dyktige og flinke og var verdsatt av lokalsamfunnet. Så selv om de mistet makten sin utover 900-tallet, så var det fortsatt da den normanniske invasjonen startet på 1100-tallet av Irland, altså via England etter sønnesønnen var det vel til William Erobreren, så var det jo fortsatt da norrøne masse norrøne folk, og de flytta faktisk da, de kom til Dublin, disse normannerne, og så lagde et nytt sted nord for elven i Dublin der, og du finner etterkommer etter dem selv i dag, ikke sant? Men det var disse som ble more Irish than the Irish themselves, disse normannerne her, og disse som har vært så lenge i Irland da. I Skottland så skjer det samme, det er i år 937, hvor du har både skotter og vikinger som slåss sammen mot Æthelstan faktisk, og engelskmennene vinner, eller anglosakserne vinner.
Og det er også sånn litt sånn skjellsettende og voldsomt, og da har du rett og slett konsolidering av tap og konsolidering av makt. Og så veldig mye skjer utover 900-tallet, er veldig spesielt. Og i Norge også så har vi denne danske påvirkningen, slaget med jomsvikingene, som Håkon Ladial og sønnen hans var med. Der er det noen herlige detaljer etter slaget som står i Snorre. Mm. Sånn, de skal halshugges, og de sitter på, det er antageligvis på Hareid, rett til der hvor slaget var, på Sunnmøre, rett utenfor Ålesund, så sitter de på en lang sånn tømmerstokk og skal halshugges en etter en, da. Eller de sitter på knærne, jeg vet ikke hva. Og så er det en som sier, jeg har en nål her, så jeg, når jeg skal miste hodet, så har jeg lyst til å sjekke om jeg kan tenke etter at hodet er av, så da skal jeg sette nålen i låret mitt etterpå. Og så mister han hodet, og nålen bare faller ut av fingrene hans. Da, ja, da vet vi det. Ok, ja. Det er ikke mulig å tenke uten hodet. Sånne ting, og så kommer det til en kar da, som var en av lederne til jomsvikingene. De kommer fra Bornholm, ikke sant? Mm. De var en vikingssamfunn på Bornholm som var ganske sterkt. Og de hadde lovet i fylla, at danske kongen hadde lurt dem, og lagd det fyllekalasset, og så hadde de fylla lovet å angripe Håkon Nadial og hans folk i Trøndelag. Det var kjempedumt. Så kommer de opp rundt Stadt der, og der venter jo de på Herøy, selvfølgelig, på disse her. Ja, der er dere, ja, nå skal vi slåss. Og så tar de skipene inn til Gjøringavåg og slåss der mot jomsvikingene. Og det var uvær og storm og alt mulig, men nordmennene vant et betydelig og viktig slag der, som skapte nye allianser etter hvert, da, mot Olav Trygg og sånn. Mm. I år 1995. Men når de sitter på tømmerstokken der, så er det en kar av disse lederne for jomsvikingene som sier, han har veldig fint hår, det er jo flott å lese Snorre hvor liksom han hadde så vakkert hår, og han var veldig høy og bereist, eller sånn, altså, verdensvant. Og så sier han, ikke la det komme blod på håret mitt, sier han, og ta håret til siden. Og da var jo alle enige om at han hadde veldig fint hår, da. Så det skal vi unngå. Og da var det en stakkars kar som kom med en sånn pinne og tvinnet håret, så holdt håret til siden. Og når øksen kom gjennom og fløy gjennom luften, så drar han til seg hodet, så han, stakkaren med pinnen, han blir jo dratt etter og mister begge hendene av økseslaget. Det er helt vanvittig morsomt beskrevet der. Og da er jo de andre på han og skal ta han for det han gjorde, men så stopper Eirik Ladejarl, sønnen til Håkon, stopper dem og sier, nei, vent da, det der var så gjevt. Jeg har aldri sett makene, jeg. Så kanskje vi skal la han leve. Og da står han i gjeld, da. Da, ikke sant? For det er jo sånn i det samfunnet. Vil du ha grid, spør han. Og så vil du leve. Og så svarer denne litt sånn tøffe bornholmingen, eller jomsvikingen. Ja, det spørs hvem som spør, da. For jeg kommer til å være til gjeld til deg, ikke sant? Jeg er Eirik Ladejarl, sønn av Håkon. Ja, men da er det greit, og jeg, han, og ja, ok, ja, ja, ja. Og så sier han, men bare hvis resten av mennene mine også får grid. Og da kan tenke jeg at andre nordmenn, hæ, skal vi ikke, hva er det som skjer nå, liksom? Ja. Og så sier jeg Eirik Ladejarl ja til det, og de finner tonene blir venner. Og det ble Håkon Ladejarl ganske sinnet for, da. Men altså, de blir venner, da, ja. Den alliansen. Og det er litt kult, egentlig, da. Men det er mye som skjer i Norge her nå også, da, fordi og de skal avslutte med det, da. For nå har vi snakket nok i denne episoden, sikkert. Vi holder det gående, vi. Ja. Men altså, her er det maktkonstellasjoner flytter seg, og danskenes påvirkning, Yngling 18, med Håkon Adelsens fostre, han dør til slutt, og disse slagene som er i starten av 900-tallet, det er jo mye også maktkamper mellom Eiriks sønnene, og altså sønnen til Eirik Blodøks, som da var eldste sønn til Harald Hårfagre, og Harald Gråfjell og disse her, de slåss om makten, men det er Håkon Adelsens fostre som heter det, fordi han ble sendt bort til fostring hos engelske kongen, Adelsten, og kom tilbake med kristendom. Og så var det mange som, altså, så du har religion som kommer inn og spiller rolle her, men vi finner ikke den samme måten som de gjorde det lenge sør, med konsolidering, som en lovverk, administrasjon og sånn, det kom først på 1000-tallet. Så det er mer sånn der voldsom maktkamp, som kulminerer egentlig med at i slaget ved Svolder så dør da Olav Tryggvason, og hadde med seg Einar Tambarskjelve, som var en viktig mann på dette tidspunktet her. Og vi ser da at
Handel har vært kjempeviktig lenge. Jeg nevnte det med Kleberstein, det var Brynestein, jeg mente egentlig forresten, da, men sånn, det var en viktig eksportvare da. Og dette leidangssystemet begynner å komme. Lagtingene blir mer blir større. Rettssystemet, ja. Ja. Og så sender du ikke fra hvert hver gård lenger, du sender fra hvert bygdelag. Mm. Altså alt blir litt større. Og du får frosta ting og gula ting og eidsiva ting, borgarting i Viken. Alle disse her. Frosta ting er veldig fint å besøke faktisk utenfor Trondheim. Mm. Men i Trondheim også så har du dette øreting, sånn hyllingsting da, hvor så du hadde liksom flere ting da, og en sånn omfattende militær organisering som Håkon Adelstein Fosterød står for da, fram til 961 når han dør. Mm. Så det er en sånn spesiell greie da, dette leidangen og skipsreider, hvor du må stille opp med så og så mange mann, og du har ansvar for å bygge skip og ha kontroll av våpen, og varslinger langs varder langs kysten, var noe som kom da. Så det er veldig mye som skjer her da, men mange historikere snakker ikke om at det er et konge, samlet norsk kongerike som kommer fram her nå, men det begynner å bli til det da. Men det er først når danskene i praksis fokuserer så mye på England, at Olav den Hellige kan komme frem mot 1016, eller begynne å fokusere på Norge. Og så det er jo da, altså, når makt og fokus flyttes, da, og Knut den Mektige går og blir konge av England, mm. Og at da kan Olav den Hellige, som har vært med og slå sammen også faktisk, London Bridge is Falling Down, den sangen er jo opprinnelig da ment å være fra et slag hvor Olav den Hellige var med. Men han tar rikdommen sin, og drar og blir konge, og fullfører det kristningsverket som Olav Tryggvason holdt på med. Disse er jo samme familie, ikke sant? Og det vet vi nok er riktig, en del av ynglingene av Hårfagre-klanen. Men da er vi rett og slett veis ende før vi skal inn på dette tusentallet, hvor det skjer veldig, veldig mye. Ja, og vi også skal snakke om ettermæle til vikingene. Ja, for det er noe av det mest underkommuniserte ettermælet til disse vikingene, men det kommer an på hvordan man ser historien da. Ja. Og det er kanskje ikke vi har noe med vikingtiden å gjøre. Høres ut, vi må sette av noen gode timer her også. Ja. Ja, kanskje en time. Ja. Og litt til. Ja. Ok, men nå rapper vi opp den her da, fra år 9-11 til 10-16. Ja, håper det var interessant nok. Rollot og Knut, normanerne, frankerne, og ja, dette var kanskje mest sånn chunky kapitlet til nå, eller? Ja, det er et voldsomt svært område vi er da, jeg har liksom gått rundt hele Europakartet, og nå blir det enda mer utvidet da, så vi må være, jeg må holde tråden eller oversikten kanskje da, jeg må passe meg ikke å gå for mye i detalj, så dere som er superflinke på årstall og detaljer, om vikingtid for eksempel, så får jeg bare beklage hvis det er ting jeg har glemt, men jeg prøver da altså å holde dette overordnet blikket for hva er det som skjer i Nord-Europa på dette tidspunktet her. Og her spiller faktisk det som da var vikinger og ble til noe mer en stor rolle, men de gifta seg jo inn med lokal aristokrati, men så oftest var det germanske folkestammer, altså sånn som frankerne. Så det er interessant i seg selv da. Ok, men da gir vi oss klar for episode 4 da, 1016 til 1066.